Det vi vet at det begynner veldig tidlig. Og undersøkelser har vist at barn som, og voksne som blir spurt om hvor gamle de var når de ble tiltrukket av det samme kjønn første gangen, så svarer de at det var veldig tidlig. Og ja, helt ned fra 4-årsalderen og opp mot 10-årsalderen. Så gjennomsnittet ligger faktisk på litt over 7 år. Og for jenter er det litt høyere, men ikke så mye. Men det betyr at det å bli tiltrukket av det samme kjønn, det er en mekanisme som starter veldig tidlig. Og det er ikke foreldrene klar over, jeg tror ikke noen er klar over det. Sånn at man tenker at når barn kanskje forteller at de er tiltrukket av det samme kjønn, så tenker foreldrene at nei, dette går nok over, og dette er noe som ikke er så viktig. Så det vi altså må gjøre er å rette oppmerksomheten mot barna, og kanskje lytte til dem. Jeg tror ikke vi kan greie å fortelle dem at du er homofil og du er heterofil og sånn, men vi kan på en måte støtte dem i det de opplever selv. På den andre side så ville jo samfunnet, hvis det var litt mer positivt innstilt til homoseksualitet hos voksne og ungdommer og barn, faktisk legge forhold til rette sånn at man lettere kunne stille de spørsmålene, lettere kunne fortelle hvordan man selv har det. Men sånn er det ikke, men det må vi prøve å nærme oss og prøve å få et samfunn som er litt mer positivt til det å være homofil. Jeg var vel sånn 8 år eller noe. Jeg var på speidleir. Og så ble jeg skikkelig keen på en jente, noe jeg syntes var skikkelig merkelig og dritskummelt. Men så fortalte jeg det til noen av vennene mine, og så syntes de det her var veldig rart, så de ville ikke snakke om det engang. Så jeg bare glemte det. Så kom det tilbake når jeg var sånn 13-14 år eller noe. Jeg ble ekstremt guttegal. Ekstremt. Jake Gyllenhaal var jeg forlova med, men han visste ikke ennå, likte jeg å si. Og så ble jeg om 13 eller 14, og så ble jeg så sinnssykt forelska i en jente. Jeg har aldri fortalt hvem denne jenta var til noen, men i hvert fall, det skal jeg ikke gjøre nå heller. Men, og så bare fortsatte det, da. Og så merka jeg at gutter plutselig, og Jake Gyllenhaal var ikke så kjekk lenger, og ja. Jeg syns bare gutter var litt sånn skikkelig tåpelig, og så bare ble jenter bare bedre og bedre, og så til slutt så kom jeg ut for vennene mine, og de syntes jo det var helt greit, og skjønte ikke hvorfor jeg hadde stressa med det, for jeg begynte å gråte og sånn da jeg fortalte det til vennene mine og sånn. Ja, så det gikk vel helt fint, egentlig. Det var jo da jeg begynte på videregående. Så begynte jeg jo i klasse med en som var lesbisk. Og det var jo hun som fikk meg åpen om det, for å si det på den måten. Det var jo gjennom hun jeg ble kjent med hun jeg var sammen med. Og det at jeg fikk venner som var skeive, det gjorde at jeg også ble Jeg turte å komme ut med det. Da begynte jeg først med å si det til et par folk. Og så ble det bare flere og flere som fikk vite det etter hvert som tida gikk. Og så ble jeg jo sammen med ei jente, og da fikk jo alle vite det. For vi gikk jo på skole sammen. Og vi fikk en del blikk når vi var i gangene og sånn på skolen. Men de fleste de hadde ikke noe problem med det, og de fleste så på det som veldig positivt og bra at vi faktisk kom ut med det. Egentlig så begynte det når jeg var 4-5 år. Da jeg hadde en vanlig dag og alt mulig sånt. Så kom flere gutter bort til meg og begynte å mobbe meg og sånne ting. Så bare gikk jeg sånn, dro jeg med den ene gutten bak dokkehuset som jeg hadde der som jeg pleide å leke i. Og så begynte plutselig kyssa jeg ham bare, og så ble vi bare stående der. Vi kysset liksom uten at noen av foreldrene eller voksne la merke til oss. Jeg vet jo ikke helt, jeg husker ikke helt når det starter og sånn, men jeg husker at jeg har hatt følelser. Jeg har hatt seksuell tiltrekning på en veldig lav alder. Jeg kom ut av skapet for litt siden, faktisk, i høst. Og da det er jo egentlig jeg kom ut av skapet av eget initiativ. Men på skolen så var det mer egentlig sånn at det var noen som spurte meg, fordi jeg var liksom veldig femi og sånn, da. Men ja, så svarte jeg ja.
jeg følte en veldig stor lettelse. Det altså, hvis man går og bærer noe sånt inni seg, så føler man seg innestengt, man føler at man lyver til andre. Men når man faktisk først får det ut, så føles det ut som steinene du bærer i sekken på ryggen har blitt tatt vekk, rett og slett. Man føler liksom, nå kan jeg faktisk vise hvem jeg er, uten å være bekymret for at folk skal bli sjokkert. Og det er jo det som burde endres, at ingen burde bli sjokkert hvis det viser seg at noen man kjenner er skeiva. Jeg hadde vært på Geyser på søstra mi sin PC, og så hadde hun sett det da, at jeg hadde vært der, så hadde hun sagt det til mamma. Så kom jeg hjem en helg, og så ville mamma ta en prat med meg, og så spurte hun meg da, og sa det, liksom, det var helt greit, og ja, jeg bare lurte på da, om jeg var lesbisk, og så ble jeg sinnssykt sjokkert, for jeg visste jo ikke at hun skulle finne ut det her så fort, og så bare sa jeg det. Det kom nok som et sjokk, da. Men hun har jo homofile venner selv, og hun synes det er helt naturlig. Men det er vel litt, kanskje litt vanskelig for noen å få, eller få vite at barna sine er homofile, da. Eller hun har jo vokst opp i Iran, så der er det jo litt henrettelse og sånn. Litt annerledes enn i Norge, så det, ja. Men hun synes det er helt greit, da. Men, og søstrene mine synes det var helt greit. Kanskje litt sært, og likevel litt rart. Men faren min, det er en liten annen sak. Etter at jeg begynte å få kontakt med andre gutter, og sånn, så mamma en av meldingene mine. Og så lurte hun på hva det var for noe. Og så kom det ut at jeg var homofil. Det var egentlig ganske greit at hun spurte, siden jeg vet ikke når jeg hadde kommet ut. Det var ingen som visste noe på barneskolen. Og jeg var helt... Jeg sa vel ingenting før jeg kom opp i 6.-7. klasse. Og det var ingen som fant ut noe heller, så... Det var bare mamma som hadde skjønt det. Av alle voksne jeg kjente. Fordi jeg var, mamma hadde jo skjønt det siden jeg er barnehagen. Så. Det første seriøse forholdet jeg hadde, det var jo til en jente. Og det ble jo veldig mye blandet meninger om det. Det var noen som syntes det var helt greit. Den første kameraten min som jeg sa til, han syntes det var kjempetøft. Han syntes det var veldig kult. Og bestevenninna mi på den tida, hun syntes også det var helt fint at jeg kom ut med det. Og da ble jeg bare mer og mer åpen om det egentlig, for det så ut til at folk ville godta det helt fint. Men så var det jo også sånn at det var venner av meg fra ungdomsskolen, de likte det jo ikke. Så de begynte å baksnakke meg og slenge dritt om meg gjennom første året på videregående. For da hadde jeg bare plutselig over natta blitt skeiv. Det var ganske irriterende, men jeg har ikke kontakt med dem lenger. For det viste seg at de var ikke venner når de gjorde sånt. Så da droppet jeg dem. Og så ble det jo en del komplikasjoner med familien på grunn av det her. Jeg trodde jo moren min kom til å ta det helt fint. Fordi jeg hadde en søster som var lesbisk, som hadde vært det i en del år. Men det gjorde hun ikke. Vi hadde et par diskusjoner om det. Og hun klarte også å prestere og si at hun skjønte ikke hva hun hadde gjort for å fortjene slike barn. Som er søsteren min. Men hun likte ikke å møte kjæresten min på den tida. Det var da jeg hadde fått meg jentekjæreste. Så vi var jo veldig lite hjemme hos meg. Foreldrene til kjæresten min tok det jo kjempebra. Det var jo kjempefint når vi var sammen. Jeg følte da at jeg ikke hadde hatt det bedre hele livet. Jeg var endelig en man passet sammen med. Så det er jo ganske positivt. Jeg fortalte de på ungdomsskolen at jeg var homo. For jeg gikk jo rundt i alle klasserommene på hele skolen og fortalte. Og så ba folk om å stille meg spørsmål om hvis det var noe. Og så fortalte jeg også at jeg hadde guttkjæreste da. Det å bli mobbet, enten fordi man er homofil eller fordi man er annerledes, eller hva det måtte være, det er forferdelig.
Og mobbing er vel kanskje noe av det aller verste barn kan bli utsatt for. Vi har til tider tatt det veldig lettvint, og kjeftet på de som mobber og sagt det må du slutte med, men smerten over å bli mobbet er så forferdelig at mange barn blir ødelagt for livstid. Når jeg gikk på ungdomsskolen, så da ble det til at jeg flere ganger ble dyttet ned trapper, og folk ikke likte meg noe særlig. De kalte meg alt fra homo til hore og alt mulig, liksom. Det var ingen som var noe snille mot meg. Selv ikke av de som hadde vært bestevennene mine. Så alle sammen syntes de var ryggen, så ingen av lærerne likte meg heller. Mobbing av homofile, det er rett og slett bare tragisk. Det ville vært som at jeg skulle gått og sagt til deg, som er heterofil, haha, du er heterofil. Det er så teit, altså. Homofile som blir mobbet, de lukker seg inn i seg selv og forstår problemet. Når det gjelder mobbing generelt i forhold til det å være homofil, så er det jo klart at de homofile som eventuelt står frem eller sier at de er homofile, er også utsatt for mobbing. Men det som er viktig, det er faktisk de indre følelsene som disse personene har. Altså at man kjenner at man er homofil og lesbisk, og så tør man ikke stå frem, og så lukker man seg inn i seg selv, og så kan det ende med depresjon og tragedier, og i mange tilfeller også selvmord. Fordi en person vil alltid måle seg selv innvendig i forhold til samfunnet utenfor, og finne ut om, er jeg all right? Kan jeg være som jeg er? Eller må jeg forsvinne fra denne jordkloden? Noen ganger så føler man at man må beskytte seg selv. Man føler altså, for det er ikke 100% godtatt i samfunnet lenger at folk er homofile. Og da føler man at man må sette opp en vegg rundt seg selv for å beskytte seg mot andre og ikke vise. For eksempel hvis man får et skjellsord. Hvis en homse får høre soper, for eksempel, så kan det ofte være at de føler at de må holde hodet høyt hevet og vise at de faktisk ikke bryr seg. Men allikevel så kan det være at når de kommer hjem så blir de veldig lei seg og deprimert og kanskje gråter. Så selv om man ikke viser det blant andre, som kanskje tuller med å kalle dem for det, så kan det faktisk såre veldig mye å få sånne ord mot seg. Jeg hadde egentlig planer om å ta mitt eget liv, da. Fordi det er et kjært hjemme, og jeg ville ikke, kjente ikke poeng med å leve. Og da begynte jeg først med selvskading. Og så holdt jeg flere ganger på å bare drepe meg selv også inn ved sårommet. Så mamma fant meg til slutt, og jeg har kontaktet leger og alt mulig. Da var jeg vel egentlig 13 år. Og da det meste begynte, som jeg vet jeg skal få. Jeg tror det er veldig viktig for homofile å føle seg akseptert. I hvert fall for meg. På en måte så bryr jeg meg ikke. Fordi så lenge jeg føler meg vel med meg selv, så vil jeg ikke vite hva andre mener. Men allikevel så er det også fint å vite at man føler seg akseptert. Sånn som blant vennene mine, at de ikke har noe imot det. Og jeg har jo blant annet flere venner som er kristne. Og kristendommen er jo en religion som egentlig har gått sterkt mot homofile. Men de kristne vennene jeg kjenner, de er jo fortsatt gode venner med meg selv om jeg er skeiv. De har ingenting imot det. Og når jeg har hatt problemer med ekskjærester og sånn, de har vært der og støttet meg og holdt meg i hånda på det, sånn, mens jeg har hatt det vondt. Så der føler man seg akseptert når man har sånne venner. Det burde jo alle ha. Man kan endelig gjøre akkurat som jeg vil, uten å få negative kommentarer. Og jeg føler meg mye, mye bedre enn noensinne.
Så for meg så kan ikke livet bli bedre enn det det er nå.